Ja, det hyggelig for en mangeårig hoppentusiast og ønsker hjertelig velkommen til hoppernes kickoff her på SkiTV Hopp i Konica Minoltas lokaler. Vi føler at vi har en ganske unik meny å tilby dere i dag. Vi skal møte alle verdenscup-hopperne. De har jo nå blitt tatt ut til Visla. Vi skal møte jentene og laget som skal til Lillehammer. Vi har ny sponsor på laget, og vi skal lansere et nytt konsept der vi kommer tettere på hopperne enn noen gang. Og til slutt så skal vi få et eksklusivt intervju med Kenneth Gangnes, som har holdt seg unna rampelyset nå i høst. Så det skal bli litt av hvert som vi kan by dere. Det er jo også slik at hopplandslaget stolt kan presentere en ny sponsor i dag. Det er på klesiden. Det handler om finske selskapet Ice Peak, som skal kle opp både gutta og jentene fram til etter OL i 2022. Så det er en fireårsavtale som nå er inngått. Det skal vi komme tilbake til senere i sendingen. Aller først nå så skal dere få møte de tre jentene som skal hoppe på Lillehammer. Maren, Silje og Anna, og for å begynne med deg, Maren. Det blir jo ganske spesielt i år, da. Vi står jo foran, vi må vel kunne si, tidenes hoppsesong for jentene. Ja, det blir helt magisk. Det blir masse renn og mange høydepunkter, så det blir veldig gøy, håper jeg. Ja, ikke minst så blir det mange flere enn i Storbakken, og det aner meg at du ikke er spesielt lei deg for det. Nei, det går helt fint. Det er ikke noe jeg griner veldig over, så det blir veldig bra. Men hva tenker du da om at sesongen blir mye mer tettpakka enn den har vært tidligere? Er du bare glad for det, så det blir mindre PlayStation og mer hopping? Ja, det er stor fare for å bli sliten da, til slutt. Så nå er det det som blir problemet nå, ja? Ja, så nå blir vi slitne i år? Ja, det er det. Så ja, litt misfornøyd med det egentlig. Så nei da, det blir veldig bra. Vi gleder oss veldig, så ja. Du, hvordan forandrer livet seg når man vinner OL-gull? Nei, det er vel stort sett ganske likt som før. Det er på en måte å gå på trening og reise hjem igjen og kjede seg litt, og så reise på trening igjen. Men det, så klart, det skjer jo litt mer utenomsportslig selvfølgelig. Men det, jeg synes jo det er til det bedre. Kunne vært verre og stått der med fjerdeplassen opp, for å si sånn. Ja, du kjenner den? Ja, det er helt greit. Jeg trives i situasjonen. Er du i rute? Ja, det vil jeg si. Det føles bra, og jeg er klar for sesongen. Så ingen skader? Ingen skader, bare fryd og gammen. Lykke til. Takk. Så har vi de to jentene her da. Silje, jeg tenker litt på at i år så er det klart for jenter i rå er. Hva tenker du om det? Jo, det tenker jeg også. Det er jo et arrangement vi har håpet på å få være med på veldig lenge, og det å endelig få være med, det blir veldig gøy. Er det det nest største i år, eller det største? Det er vanskelig å bedømme sånn, men VM blir vel kanskje det største, og så kommer Raw Air på en veldig god nummer to. Hvem er det som skal hoppe med Maren på mixlaget, og har du gjort deg noen tanker om det? Jeg er ikke tatt ut, da. Du er ikke tatt ut enda, nei? Er du optimist? Ja, det blir hardt det med de to her, så det, jeg er klar for å kjempe, ja. Er du forberedt på at de kommer til å nærme seg enda mer i år enn i fjor? Ja, de har jo vært helt opp og lufta på nivå begge to, så det er ikke noe i veggen for det, nei. Så det er dere to, kanskje, som skal hoppe på mixlaget? Det hadde jo vært veldig gøy. Hender det du drømmer om natta og ser for deg at du slår Maren Lundby? Jeg tror ikke jeg har drømt om natta, men jeg har nok hatt noen dagdrømmer der det har vært i tankene, ja. Hva er forventningene for sesongen? Jeg forventer at det blir en bra sesong. Jeg føler jeg har forberedt meg godt, og
ser frem til å komme I gang. Så har jeg noen målsetninger som jeg håper jeg klarer å nå. Og de Det pallplass I junior-VM individuelt, og så det topp 10 I VM, samt en plass på det mixlaget. Hun kikket bort på Maren, så du det? Ja, så det. Har du noen andre ideer om det mixlaget? Jeg skal gjøre mitt for at jeg skal få hoppe på det mixlaget, men ja, hvis jeg ikke får hoppe på det mixlaget, så skal jeg stå høy på den som får det. For ja, det jo ingenting I veien for at vi skal kunne gjøre det bra. Hvordan går det med ryggen din? Jeg står og går. Ja, jeg ser det, men tåler det et nedslag? Hvis jeg, den må gjøre det, så gjør den det. Mm. Ok, men det føles bra med andre ord? Ja, det forbedringens vei. Det går sakte, men sikkert. Og så får vi bare ta det steg for steg, så at det blir ordentlig bra. Mm. Føler du at du kan ta skalpen på hunden der borte I vinter? Maren har vært veldig god I det siste. Hun var fryktelig god forrige sesong og enda bedre I år. Men jeg skal gjøre mitt beste for å gjøre så godt jeg kan. Og så drømmer man jo om å vinne, og da må man slå alle. Men du skal på pallen I vinter? Jeg håper jo det. Jeg får bare gjøre det jeg kan, og så får vi se hvordan det blir etterpå. Ok, vi ønsker dere lykke til alle tre og håper på en stor sesong. Takk skal dere ha. Vi skal hilse på en av sponsorene for skihopperne, og de har vært med veldig, veldig lenge. Ta godt imot fra Konica Minolta, Bjørn Morten Stensli. Dette tydeligvis en lang og dyp kjærlighet mellom dere og hopperne. Ja, det det. Vi går inn I 14. Sesongen nå, så det handler litt om kontinuitet. Vi ser jo at hoppledelsen har hatt en kontinuitet, og vi ser trenerapparatet. Det har vært et godt samarbeid. Resultatene har vært fantastiske. Eksponeringen har vært bra. Så. Ja, men hva får dere igjen for å holde på år etter år etter år? Nei, det jo en kombinasjon av at vi får god eksponering. Det jo det ofte sponsorship går ut på. Men vi får også veldig mye mer. Vi har et samarbeid som går veldig mye på at vi bruker hopperne, vi bruker ledelsen, lederne, både internt og I kundearrangement. Så vi får også en god del den veien også. Og så det en endring I år. Ja, det en endring I år. I år så har vi tatt steget helt ut og sponsor nå også damelandslaget. Det vi veldig glad for. Vi har jobbet med rekruttering både for damer og herrer I lang tid, men I år så har vi bestemt oss for å gå all in, og det så mye spennende som skjer I damehopp, og det som skjedde I fjor med Maren og OL-gull, og det fantastisk å være med på det nå som sponsor også damene. Du spent på laget til Polen? Ja, jeg spent på... Det jo det som bra nå, at det så god rekruttering, det skjer så mye. Vi har sett det på herresiden, vi ser det på damesiden, så jeg veldig, veldig optimistisk fremover. Vi skal straks få hopperne inn, dere skal lykke til med sesongen. Men før vi får inn hopperne, så skal vi avlegge et besøk til frisøren. Det som skjer nå at jeg skal få litt orden på skjegg og hår før sesongstart. Det egentlig et kolt da, som har blitt omgjort til barberbule. Det helt strøken på min del. En kar da, som får lov til å være nærheten og klippe noen som kan ligne på noen bart hos meg, og det utenom meg selv, og det han her. Så. Skal vi se. Hvordan gjør vi det her? Prøvde å få rydde opp litt under her, kanskje. Vi rydder opp det hele, vi. Så stibart, nå kan vi gjøre det. Det faktisk veldig bra. Bedre bart enn deg, Håvard.
Ja, det var en ganske drøy påstand da. Mener du at du mer forfengelig enn meg også da, kanskje? Tja, mange andre mener det sikkert. Hvordan kom dette I stand egentlig, dette med den snurrbarten? Nei, det var jo litt tilfeldighet egentlig. Det var etter en sesong så begynte jeg å spare, og så skjønte jeg etter hvert at det var litt muligheter for å få en litt unormal bart da, I hoppsirkuset. Så nå har det plutselig gått 2,5 år da. Mm. Og du har fått drag på damene, skjønner jeg? Ja, tydeligvis. Jeg har jo fått med kjæreste da, så det har jo hjelpet på litt. Det noe annet enn trønderdamer som liker menn med bart? Det jeg ikke sikkert. Det jo trønder jeg finner meg da. Så det... du tok det trygge? Jeg gjorde det. Du, ryktene sier at du bedre enn noensinne I år. Du nikker? Ja, jeg jo for så vidt enig. Jeg føler meg veldig bra. Jeg har hatt en veldig fin sommer, og føler jeg har fått jobba veldig fastbestemt og tålmodig, men det har hatt planer om å bli bedre på, da. Du kom hjem med 3 medaljer fra OL. Hva har du gjort for å bli enda bedre? Ja, først og fremst så fikk jeg en veldig trygghet I den daglige jobben jeg legger ned. Så jeg tok med meg masse selvtillit og motivasjon inn I sesongen. Og jeg gleder meg til hver eneste treningsøkt. Så det tror jeg har utrolig mye å si. Pluss at jeg har veldig lyst til å bli enda bedre. Mm. Og da snakker vi om de store trofeene. Ja, helt klart. Det veldig mye å se frem til denne sesongen her. Du har VM og masse turneringer som står for tur, så det blir en morsom vinter. Vi ønsker deg lykke til. Tusen takk. Velkommen til neste mann, Daniel André Tande. Hvordan står det til? Nei, kunne jo gått bedre, men det kunne gått dårligere også. Ja, for du har ikke akkurat hatt den samme oppladningen som Robert. Nei, jeg har ligget mye på senga I sommer, ja. Hva var det du ble rammet av? Noe som kalles for Steven Johnson-syndrom. Det ikke så veldig mange som vet hva det for å være ærlig. Hva går du ut på? Jeg vet egentlig ikke helt selv, men sånn jeg oppfattet det, så det kroppens immunforsvar som angriper egen celler, da, så det blir liksom... Ja, hvordan føltes det på kroppen din da? Mildt sagt, helt jævlig. Det var et par dager på sykehuset der, hvor følte liksom at det, kanskje man burde begynne å forberede seg på at det da ikke går alt for bra, men kom jeg gjennom det også, så føler jeg gjort en bra jobb senere I sommer ved å trene meg opp igjen. Så. Men hvor langt settes man tilbake av en sånn runde som du var på der? Det vanskelig å si, mye fordi det jo... Det var jo midt I den viktigste opptreningsperioden, som fysisk sett. Så når de andre har gått I gang med å hoppe, så har ikke jeg begynt å trene meg opp igjen, på en måte. Så når jeg da tillegg starter å trene meg opp, starter med nesten 2,5-3 kilo mindre muskelmasse, så det ganske mye å ta igjen, altså. Hvor føler du står nå når du drar til første verdenscuprennet? Vanskelig å si, men som på kroppen så kjennes jeg klar ut fysisk sett, så føler jeg kroppen kjennes veldig bra ut. Bra punch I beina og alt mulig sånn der, men selvfølgelig har jeg ikke hatt så mye kontinuitet I hoppinga, og ja, det det som blir spennende å se hvordan ligger an. Med en så tøff sykdom, vi skal jo ikke legge skjul på at den kan være dødelig. Du har smakt litt på hvordan det føles. Det da mulig å holde en hel sesong, tror du, når du havner så bakpå fra start? Det finner vi jo ut I desember, januar, rundt de tider der. Hvis jeg begynner å bli litt sånn småført, så kan det hende jeg har litt lite energi. Ok, da hører jeg på intervjuene din med Karl-Marie Ellefsen at nå begynner han å gå tom. Det du mener? Det kan være, men jeg skal prøve å unngå det. Ok, vi ønsker deg lykke til I alle fall med sesongen. Tusen hjertelig. Her kommer Mr. Forfang. Velkommen skal du være. Hvordan står det til? Jo, takk. Det går ganske fint nå. Ja, du har sluttet å hoppe ned på sletta I Granåsen, har jeg skjønt? Ja, det sa jo stopp av seg selv det da. Det gjorde vi egentlig.
Du, hva skjedde egentlig? For du landet jo nesten fysisk ute på sletta. Ja, altså det var litt sånn forhold som var litt ekkelt å hoppe i. Det var mye oppdrift over kulen, og så var det litt trekk bakfra nedi, som gjorde at jeg fikk veldig høyde midt i bakken og ramlet fort ned. Så det, da ble det en ganske hard landing. Skjønte du tidlig at dette kom til å gå galt, holdt jeg på å si? Nei, altså skjønner jo ikke det, for jeg har jo hoppet langt ganske mange ganger før i bakken der. Jeg kjenner jo at man går ganske høyt og at det mye energi der, og så når du da slipper opp og jeg kjenner at jeg lander litt for dypt, så smeller det ganske fort i egentlig begge knærne. Så ja, ble sittende på huk helt til jeg stoppet på gresset, og det var egentlig bare å hive seg på siden og få strekt ut beina. Så jeg kjente jo da at det ikke gikk helt max. Hvordan er det nå? Nei, nå er jeg litt øm i musklene innimellom, men selve knærne kjennes bra ut, så jeg får trent bra i hvert fall. Mm. Er du optimist med tanke på sesongen? Ja, det er jeg. Føler jeg har fått lagt et bra grunnlag nå etter jeg kom tilbake, og så ja, får vi se når vi kommer i gang nå. Hvilke forhåpninger har du? Jeg håper jo å fortsette å ta steg som skihopper da. Så målet er jo å bli enda bedre og hoppe enda bedre på jevnere på et bedre nivå. Ja, og du er i, holdt på å si, nær toppnivå når sesongen nå starter? Ja, det vil jeg si. Jeg føler meg spennstig og frisk i beina. Så det fysiske er i hvert fall trette, tror jeg. Så du skal på pallen i Visla? Ja, det håper jeg alltid for topplasseringen, så får prøve på det. Bra innstilling. Lykke til. Tusen takk. Kom inn. Klar. Her bor jeg i kjelleren, rett og slett, til mor og far. Noen samler på startnummer, jeg samler på kvalifisering. For det her er jo meg fra Viksjøen i 2012. Småling der i gamle dager. Caps av den norske mustasjeforeningen. Så den får også henge opp og vise sin pryd. Familien kommer på besøk iblant, så da sover jeg i min faste seng, og så har pappa sin faste seng. Det er i all hovedsak derfor jeg har to senger her. Barten min synes jeg det går ganske bra med, faktisk. Den har fått vokse godt nå i sommer, så ja, må jeg jo sørge for at man ikke går tomt. Hva er det du har helt øverste høyre egentlig? Det her? Ja, det er altså slik at gjennom denne sesongen så skal vi få bli bedre kjent med hopperne. Hvis dere følger med da på SkiTV Hopp, så kan dere få se hvordan det utvikler seg gjennom sesongen. Velkommen, Anders Fannemel. Takk for det. Hvordan føles det å få kamerateam hjemme i stua? Det er jo litt uvant, så er ikke helt forberedt kanskje. Så er du bedre forberedt til hoppsesongen? Ja, det håper jeg virkelig. Hvordan ligger det an i treningen? Jeg synes det har vært en bra sommer. Jeg har fått trent mye som planlagt, og jeg synes det har vært en positiv kurve siste, eller i løpet av høsten. Så jeg skulle gjerne fått konkurrert litt mer, sånn som i helga og i Klingenthal. Men ja, jeg tror, synes ting ser bra ut, så vi ser hvordan det funket i konkurranse da. Hvis du skal beskrive kurven din sist sesong, hvordan var den? Hvordan opplevde du den? Det var vel veldig bra, egentlig, i hoppuka spesielt da, for min del. Tredjeplass? Ja. Ja. Så jeg er veldig fornøyd med det resultatet jeg hadde rett før hoppveka og i hoppveka. Og så fikk jeg en litt dårlig trend mot VM og litt sånn. Så det var litt vanskelig å snu det, ser jeg. Mm. Hvordan takler man det opp og si inni seg? Jeg prøvde jo bare å jobbe med det jeg kan jobbe med da, som er teknikk og sånne ting. Så det var kanskje ikke helt vellykka, dessverre. Nei, men du var vellykka i hvert fall på en annen måte, og da tenker jeg på laguttaket i OL. Du var jo den ulykksalige femtemannen som ikke fikk hoppe, men ryktene sier da at du hadde en veldig viktig rolle når det gjaldt laguttaket. Er det riktig?
Ja, jeg har fått, i hvert fall, jeg har fått den rollen i hvert fall, men... Hva skjedde? Jeg tror bare jeg satt ned i pauserommet som jeg brukte litt for masse tid på i deltagerlandsbyen der. Det var liksom oppholdsrommet vi kunne henge i da. Og så satt vi vel på kvelden dagen før jeg skulle, eller rett før han skulle ta... Støkkel? Ja, Alex skulle bestemme rekkefølgen på laget. Så spurte jeg bare fordi jeg var nysgjerrig da, hva jeg hadde tenkt. Så spurte han meg hva jeg hadde tenkt. Så sa jeg vel den rekkefølgen der da. Så... Og den fulgte han? Ja, han kunne ha satt opp sånn som han ville uansett, tenker jeg. Det hadde han ikke gjort. Det har jeg sjekket med han, og han sier at du er verdens viktigste femtemann på et hoppland. Så jeg synes det fortjener en applaus, for det er en viktig rolle. Ja. Og det endte jo bra. Det gjorde det, men hopper det siste gang. Ja, for det, du har ikke tenkt å drive med laguttak i vinter? Nei, det får jeg se om det blir om en 10-15 år eller noe sånt heller. Ja. Ok, det er bra. Jeg liker innstillingen. Lykke til i Polen. Tusen takk. Her kommer den nyblivende, holdt jeg på å si, pappa. Hvor gammel er barnet? Hun er 16 måneder snart, tror jeg. Ja, og jeg hørte jo rykter om at nei, stjernen han skal legge opp. Og så aner jeg meg at nei, der ble det mye barnegråt, og der skjedde det ting han ikke var forberedt på. Og så tenkte du at, jeg lurer på om jeg tar en sesong til, jeg. Er jeg langt unna? Ikke helt på, men nei, jeg sa vel at jeg skulle legge opp, men jeg var ikke bestemt om jeg skulle fortsette der. Men, ja, det er hyggelig med litt barnegråt også, men det er veldig morsomt opp på ski. Ja, det er det. Det er godt å komme bort litt også. Ja, det er jo godt å komme bort litt, og så er det ekstra godt å komme hjem igjen. Da. Ja, men ja, jeg skjønner jo det. Har dette barnet, hva heter det forresten? Ella. Ella. Har Ella på en måte forandret livet ditt, bortsett fra at du sover mindre om natta? Ja, det vil jeg tro. Jeg er nok blitt kanskje litt mer ansvarlig person. Og... Noen vil kanskje si at det gjør ikke noe. Nei, jeg tror det kan være greit det. Så, nei, så får jeg da liv når man er hjem, og det er jo veldig bra. Og så får noe som gjør meg til en bedre skihopper også. Men du har valgt en litt annen, jeg håper å si, rute i år sammenlignet med de andre hopperne. Har du ikke det? Jo, jeg hoppet litt mindre på våren i hvert fall enn resten. Men fra sommeren ut så har jeg vært med på det som jeg har hopping, så får jeg se om det var lurt eller ikke. Mm. Hvordan er situasjonen i øyeblikket formmessig? Jeg tror den er ganske bra. Det blir jo spennende å se til helga. Vi fikk jo ikke testet formen i helga som var, så ja, vi går inn i helga med ordentlig spenning, og, ja, men forstår vi trua på at det skal gå bra. Hvordan føler du at du står kontra de gutta vi har snakket med? Jeg tror jeg står ganske bra forhold til resten. Det jo, vet vi ikke, da. Fikk jeg hoppet ett hopp for helg, og det får vi ikke sett så mye ut av det hoppet, men... Jeg tror for min del kjennes det ut som er bedre form nå enn jeg var på samme tidspunkt i fjor i hvert fall, så får vi se. Mm. Gjør det noe med å stille et personlig spørsmål? Nei, det skal gå bra. Hopper du mye naken? Det har jo skjedd i hvert fall. Du har det? Ok, det var godt å vite. Lykke til med sesongen. Vi skal se på en annen som også liker å hoppe naken. Han er verdens beste nakenhopper. Her er Halvor Egne Granerød. Jeg synes du kikker litt ned i bakken når du kommer inn. Du er ikke flau over det her, du? Nei. Nei, det er jeg ikke. Nei. Jeg synes du hopper bra med nedslag til og med? Ja, alltid nedslag. Ok, det er viktig. Ja. Men hadde du drømt om at dette skulle liksom ta av sånn som du gjorde? Nei, det hadde jeg ikke... Postet det bare fordi jeg syntes det var gøy. Men hvorfor hoppet du naken?
Ja, det var, vi hadde en sånn morodag I bakken, rett og slett, hvor vi, ja, bakken var stengt, så vi endte bare opp med å teste forskjellige ting. Så det, det var hopp I bare overkropp og hopp I shorts og t-skjorta. Det var mye, mye rart, og så tenkte jeg, vi kan bare prøve det også. Hopper man lenger uten klær? Nei. Nei, ok. Da har vi gjort klart det, så vi får ikke se deg sånn I vinter I hvert fall. Hvilke planer har du for helgene I vinter? Jeg har tenkt å hoppe hopprenn sånn I sekten, nei, fire tiden, altså. På lørdager? Ja, det hadde vært gøy å få hoppe litt på lørdager, da. Ja, for I fjor hoppet du bare søndager I fjor, eller hoppet du noen lørdager I lagkonkurransen? Nei, det var et par lørdager det var individuell renn også. Så det, jeg fikk vel en 3-4 lørdager, eller noe sånt. Det irriterende å være femte mann, liksom? Ja. Vær ærlig nå. Ja, det jo det. Ok. Så I år så må de andre forberede seg på at det noen av de som skal se tippekamp på lørdager. Jeg skal prøve I hvert fall. Hvordan har sesongforberedelsene vært for deg da? Jeg har vært veldig bra egentlig. Jeg har fått gjort alt det jeg skal. Ikke hatt noe avbrekk og hoppet mye og mange gode skihopp. Det bra. Føler du at vi har det sterkeste laget vi kan stille I Visla? Ja, jeg gjør egentlig det. Ja. Ja. Hvor står du I forhold til de andre gutta, føler du? Dere ganske like? Ja, jeg føler I hvert fall jeg jevnt over mye nærmere nå enn det har vært tidligere år. Og målet For sesongen? Ja. Jeg har lyst til å nærme meg topp 10 sammenlagt. Ok, og på pallen I enkeltrenn? Ja. Da vi enige. Ja. Lykke til. Takk. Ja, når vi ser hvordan Halvor gjør det, så kan det være greit at vi får en ny sponsor på laget. Panosomin og hoppsjef Klas Brede Bråten. Hei. Hei, Pano. Dere må komme litt nærmere. Hvordan det å få en ny sponsor på laget, Klas? Nei, det kjempehyggelig det, og spesielt når det et ordentlig kvalitetsmerke, så løfter jo det vår følelse når vi blir kledd opp. Da. Mm, because people from Finland, they do it always in a proper way, don't they? Yeah, from the beginning to the end, yes. No doubt. Yeah. How did it come up that you ended up with a sponsorship with the Norwegian ski jumper? Don't they need it more in Finland? Yeah, we are proud of our reputation because it already reached Norway, because it was asked to partnership, and we were, of course, interested in the very beginning. So it was a great opportunity for us, which we took. Mm. What do you see in this? Which possibilities does it give you? We see certainly a four-year road together to Beijing 2022, which is part of IceBeak's strategy to also become a more prominent player in the sporting field industry. And the Norwegian ski jumping team is an excellent partner for that, to create the visibility and achieve the targets, because we both like to do the best possible. So the target is actually Beijing 2022. Yeah, because we have started together 4 years road together, and just the beginning for us, and we want to see, and then of course what will happen after 2022 is open. Of course it is. Ja, vi gleder oss til mer enn 4 år. Okay. Yeah. Good luck. Thank you very much. Thank you. Ja, Klas. For å snakke litt. Sportslig. Du har hatt et sterkt engasjement for damene, og da mener jeg I hoppbakken. Ja, det vi mener vi så tidlig potensialet I at jentene skulle få på en måte løfte interessen for hoppsporten. Da. Raw air? Ja, det var jo en plan hele veien at jentene skulle være med, men i starten så følte vi at vi måtte konsentrere oss om å få til turneringen. Det synes jeg vi har klart på en fremragende måte I Norges Skiforbund. Vi har klart å skape et begrep I
internasjonal idrett, og i hvert fall i hoppsporten, som ikke har noe annet navn enn Raw Air. Og det er jo spesielt hvis du sammenligner med den tysk-østerriske hoppuka, som har like mange navn som det er språk, i hvert fall. Ja. Men betyr det nå at alt er likt for gutta og jentene når det gjelder Raw Air? Første året så er det helt likt, til og med Granåsen. Og så reiser jentene til Russland for en ny turnering der borte, som har vært på tapetet lenge. Og så reiser gutta og avslutter i enten Vikersund eller fortsetter i Granåsen. Det er vel ikke avklart ennå. Hva tror du? Vi må jo til Vikersund. Vi er i hvert fall av den holdning at turneringen har blitt det den er blitt nå, som følge av at Vikersund har vært med, og så får vi håpe at den prosessen vi har vært igjennom har ført til at tilliten til helheten gjør at vi kan fortsette sånn som det er, men det gjenstår å se. For vi elsker jo å se lange ski opp, ikke sant? Vi elsker å se lange skihopp av norske hoppere, og helst i norske bakker. Ja, sånn skal det lyde. Vi har jo store forventninger til denne sesongen, og det går ut fra at du også har. Jeg vet at vi har noe ganske unikt i Norge, og det er jo at vi har en trener på herresiden som jobber, jeg håper å si, i tospann med treneren på damesiden. Hva kan du si om forholdet Stöckel-Meyer? Nei, det har jo vært veldig bra helt fra starten av. Alex har vært opptatt av helheten og bidratt til at vi fremstår som ett miljø. Skal det jo sies at det er mange flere enn Alex som gjør det i norsk hoppsport. Jeg opplever jo at vi gjør det over hele linja, men selvfølgelig er det veldig viktig at kanskje den mest profilerte personen vi har da, på trener- og ledersida, viser med handlinger og ikke bare ord at det er viktig. Og det fører jo til at vi lærer av hverandre, for det er et samarbeid som går begge veier, og den største stjerna vi har hatt i moderne norsk hopphistorie heter jo faktisk Maren Lundby. Mm. Ja. Vi gleder oss til å se hvordan både Maren og de andre kan følge opp i år. Og det er jo én hopper vi savner da. Ja, det er klart at vi har jo hatt en som har vært fast inventar på skadelista. Og det hadde vært veldig fint å få tilbake Kenneth der hvor han til nå har gjort aller best, og det er jo i hoppbakken. Ja. Kenneth Gangnes snakker vi om. Han har da valgt å ta det litt med ro og lade opp hjemme på Lillehammer, men det betyr ikke at han slipper unna. Vi har avlagt han et besøk. Er det din siste sjanse? Ja, det er det, klart. Det her er min siste sjanse. Jeg gidder ikke det her en runde til. Hvis det ryker en gang til, da er det ferdig. Det orker jeg til. Da må jeg begynne å tenke litt at det kommer et liv etter hopping. Det å hoppe, det å skli inn under rennene, over rennene og hoppe, det kan du jo. Det er jo landingen, det røyker sist, og det er alltid landingen det har ryket, så det er det sånn der moment som er litt sånn spennende, men jeg kjenner meg selv rett, så jeg har sikkert tatt så på sliten fart at jeg lander sikkert midt på kulen. Hvordan blir det også et utfordring å pakke ned? Du er livredd, du vet ikke om beina holder, og når du kommer til stedet til å slippe bommen, så har du plutselig mistet feeling om fart. Du føler at ting flytter seg ikke. Og det er litt rart om man tenker på at det går i 80 km/t i 90 der. Da. Jeg har jo med meg en trener i de bakken her som er der. Men de vil vel være mye for meg selv. I hvert fall de minutter forkant her, for jeg synes ikke det er noe særlig. Jeg må ha mer enn nok på meg selv, egentlig. Jeg er så nervøs at jeg har trent dårlig, så jeg prøver å være så mye som mulig alene, egentlig. Kan du stole på det? Ja, det finner jeg ut, da. Det finner jeg ut helt til å ryke det, da. Så jeg velger å gjøre det. Jeg gjorde det sist, og det kjentes jo bra ut da.
Men det røyker jo det, men livet er ganske mye mer enn skihopping sånn sett også, men selv om det er det jeg mest lyst til å ha og vil drive med. Så, men det er jo spesielt da, det er jo, du vet jo det, det, du vil ikke at karrieren din skal være heldig på et kne. Det er jo mye bedre å ha gitt hjernen og så kanskje ha dårlige resultater da, måtte gi seg på grunn av det. Sa altså Kenneth Gangnes. Vi har vært inne på dette med trenerne våre, så vi skal selvfølgelig få en prat også med de. Her er Stakkel og Meier. Hei. Hei. Dette er suksessgutta. Ja, ja, først, når får vi se Kenneth i bakken, Alexander? Ja, det er vanskelig å si. I utgangspunktet så er han nå i en sånn fysisk periode fortsatt. Altså, han trener fysisk og prøver å komme seg på et ordentlig nivå. Når han selv opplever at han er 100%, så skal han hoppe i bakken. Og det blir forhåpentligvis om et par uker. Åja, det er så nært forestående. Ja, vi får se. Ja, men du lever i hoppet. Ja, jeg lever i hoppet, absolutt. Du kom jo hit til Norge for å være hopptrener. Har den rollen blitt akkurat som du så for deg? Ja, altså i utgangspunktet så var det nok det, altså at jeg var trener i starten med de 6 gutta vi hadde på A-laget. Men den rollen har jeg forandret seg betydelig etter det, fordi oppgaven ble mye større med tanke på ja, tilrettelegge for et bedre system, også med ungdom og utvikling av idretten vår nasjonalt og internasjonalt i henhold til vår visjon. Så da har min rolle nok forandret seg ordentlig. Så nå driver jeg litt mer med organisasjon enn med å trene med utøvende direkte. Mm. Men det er, er ikke det da en veldig, veldig viktig bit av det hele? Ja, jeg håper det. Det får jeg andre bedømme. Men, ser jo sånn ut på resultatene da. Ja, ja. Ja, altså, jeg tror faktisk at det er viktig å sørge for at vi som en helhet fungerer bedre. At vi er en, som vi kaller det, lærende og dynamisk organisasjon, for å sørge for at vi tilpasser oss det som skjer i verden der ute. Og Christian, du er jo en del av dette. Hva kan du si om den modellen som dere jobber etter? Nei, for min del så har det jo vært en helt annen verden siden 2011. For det er jo den inkluderingen som herrelaget har vist overfor damesiden, har jo vært ganske avgjørende, tror jeg, for våres utvikling som lag, da. Og ikke bare utøvere, men trenere også. Ja, for nå er det ikke slik at der er gutta, der er jentene. Nei, vi har valgt å kjøre World Cup-laget sammen, for vi ønsker jo å lære av gutta som enda er dyktigere enn oss, rett og slett. Og klarer vi å hente marginer der, så vil det gjøre oss sterkere sammen. Det er jo hoppere som bor i Trondheim, eller området der, som du holder til. Betyr det at du er trener både for, jeg håper på å si, jenter og gutter? Ja, i daglig trening så er det jo det for gutter, ja. Er det en bra modell, synes du? Absolutt. Altså, det er den modellen vi har nå med at våre trenere er også, altså ikke bare landslagstrenere, men også daglig trenere er en fordel. Altså, at kvaliteten i det daglige er ekstremt viktig. Og modellen vi har med at vi kjører sammen, gutter og jenter, det har bare fordeler, synes jeg. Fordi vi har jo stor kapasitet i de trenerne vi har, også på jentesiden, og det er en bra utveksling. Bra sparring, som da fører til at det er flere hoder som koker rundt det samme. Ser ut som de koker ganske bra da. Hvordan føles det å trene verdens desidert beste kvinnelige hopper? Jo, det var hyggelig i fjor det. Ja, det hørtes ut som det var et menn der, men det er det ikke. Nei, det er ikke noen menn, men det er viktig å rette blikket fremover da. Så at man står igjen med at man har hele tiden har den til enhver tid beste, for det vet jeg jo ikke ennå. Nei. Men et spørsmål som jeg har tenkt en del på, det er at vi har til synlig 3 gode jenter. Lavhopping består av 4. Hva gjør vi med det? Nei, altså, det er et bra spørsmål. Vi mangler den soleklart 4. Da. Og vi kan gjerne ta den soleklart 5. Også. Så vi er bra dekket opp. Men vi har jo et prosjekt 2022 som ledes av Line Jahr, som gjør en god jobb med dem. Og så har vi jo, der er 4 stykker, ja. Mm. Og i tillegg så har vi jo et par spennende som også driver med kombinert. De har ikke helt klart å bestemme seg, ja. Men du jobber med overtall til å bli hoppere, skjønner jeg? Ja, vi ønsker å ha med dem på sikt, ja. Det er bra sikkert.
Ok. Så på sikt så får vi et bra firemannslag. Hvilke mål har vi der fremme når det gjelder laghopping? Nei, altså, vi ønsker jo å være verdens viktigste hoppnasjon, og på damesiden så ønsker vi å være verdens fremste jentenasjon innen OL 2022. Så at vi må legge oss i sela for å få flere utøvere inn på lag, det ingen tvil om. Og Maren, hun kan vi forvente at gjør det like bra i år som i fjor? Vi kan i hvert fall forvente at hun har utviklet seg fra i fjor. Jeg tror hun på en bedre plass nå enn hun var i fjor, og så får vi se hva resten av verden ble opp med da. Jeg skjønner at man kan ikke gjøre noe med de andre. Det har jeg forståelse for. Hvordan føler du at gutta står, jeg håper å si, i forhold til i fjor? Altså, de resultatene i laghoppingen i fjor var jo av en annen verden. Vi har jo aldri opplevd tilsvarende resultater i laghopping for noen nasjon tidligere. Kan vi forvente at det går like bra i år? Ja, det, altså, vi kan ikke forvente noe, bortsett fra at vi har jobbe hardt, og vi håper at vi kan stille minst like sterk i år som vi gjorde i fjor. Jeg opplever at vi har at våre utøvere har tatt steg med tanke på egen kompetanse, med tanke på fysisk kapasitet, med tanke på tilpassning av utstyr. Vi har jobbet veldig individuelt, vi har testet forskjellige ting. Så vi opplever at vi har godt forberedt, men vi vet jo aldri hva de andre nasjonene har gjort i mellomtiden, og hoppet er en idrett med små marginer gjør en stor forskjell. Så det eneste vi kan gjøre er faktisk å dra til Visla, være ydmyk i forhold til det som kommer til å skje der, og ta det derifra, rett og slett, og se hvor vi står. De store målene i år er? Vi har flere store mål. Vi har vært gode som et lag. Vi har alltid vært gode som et lag nå i flere år. Vi mangler nok en utøver som endelig tar hoppuke, eller råer. Så vi satser høyt på turneringer, men samtidig så ønsker vi å kjempe som et lag og kjempe om nasjonscupen sammenlagt i verdenscup. For da føler jeg at vi har gjort det bra. Vi har vært på førsteplass, på tredjeplass, men vi har aldri klart å vinne nasjonscupen to ganger på rad, så det har vært fint det også. Ok, vi krysser fingrene. Ønsker deg lykke til i Visla, deg på Lillehammer, og i det hele tatt lykke til med sesongen, gutter. Takk for at dere kom. Vi har jo reklamert litt for denne TV-kanalen til hopperne. Den går altså an å følge på SkiTV Hopp og ligger ute på Facebook. Og der skal det bli mye interessant stoff utover vinteren. Vi har allerede startet opp med noe av det dere har sett, og vi har til og med vært og kikket på deltakerne når de bryter håndbak. Ja, mine damer og herrer, da har vi delt ut de første verdenscupplassene i Visla og på Lillehammer. Og som dere da har sett, så gjelder det å følge med på denne kanalen også utover vinteren for å få med dere eksklusivt stoff om hopperne våre. Takk for at dere følte sendingen på hoppernes egen Facebook-side SkiTV, og så krysser vi fingrene for en stor norsk sesong i hoppbakken. Takk for i dag.